Nei. Nei, jeg vet, det fett her oppe, her i spawnen. Det ikke denne trappen som ramler? Han har død, han har seg selv, denne tingen. Nei, det er på tripperen, jeg. Skal jeg være jævlig nå? Nei, da har de kommet av picklockene. Jeg vet ikke hvem som picklocker. Jeg spør meg, vet du. Nei, jeg gjør det. Bare gå helt sør, tror jeg, på han. Ja. Han der rundt. Ja. Åh, åpen! Okay. Ikke gå! Nei! Faen, drepte alle! Faen, for en AOE er det? Ok. Jeg kunne du igjen da. Finns kun dette. Ja, det var en jævla greit checkpoint. Bare gå etter han. Vi respawner der når vi... etterpå. Jeg vet ikke hvem han er når han er jævla 2.